tror jeg vi kan se bort fra ensomhet og tristess. Vi har nemlig med oss to brødre, fylt til randen med kreativitet, livsglede og humor. Brødrene Ylvis, naturligvis. Og Bård og Vegard Ylvisaker, vi hørte akkurat en bit av den svært pålyttede Stonehenge fra YouTube, og den står dere for. Ja, kom vel egentlig som et resultat av at du var litt fascinert av Stonehenge. Ja. Det er jo helt sykt. Jeg fortell litt uinnvidet da, hva det dreier seg om. Dette er jo hentet fra programserien vår som vi hadde på TV Norge i høst, som heter I kveld med Ylvis, og da lagde vi masse musikkvideoer. Blant annet så lagde vi en musikkvideo der Vegard var veldig fascinert av Stonehenge, mysteriet fra England, og der det opptar hans karakter så mye at det går utover dagliglivet. Og det ble jo en fin sang. Ja. Veldig bra. Ja, dette er jo på en måte ting som vi har hatt lyst til å gjøre hele karrieren vår, så vi endelig fikk gjøre da i høst, å lage sånne musikkvideoer. Vi har vært veldig opphengt i Stonehenge hele livet. Ja. Så vi har alltid hatt lyst til å gjøre noe med det. Ja. Dere kastet dere også inn i et sårt skiltdrama på Averøya, der dere fikk med dere hele Norges popmusikkelite. Og det ble jo veldig vakkert da. Ja, men det er noe med å stille opp, sant? Det er klart at vi har fått lov til å være 10 år i denne industrien her, og da skal vi gi litt tilbake til samfunnet. Litt sånn Live Aid? Ja, og Averøya har jo da altså hatt problemer med å få opp et skilt, et informasjonsskilt, som forteller turisten om hvor fint det er der. Ja, vi hadde jo masse annet vi skulle gjøre, vi skulle lage TV-program og sånt, men når vi fikk høre om dette, så klarte vi på en måte ikke å sove om natten. Sant? At de skulle stå der en rasteplass uten skilt, så da ble det litt sånn, her må vi få hjelp av gode venner. Ja, og som sagt, vakkert ble det. Torme sammen, ja. Dere gjør det kjempebra med showet Ylvis 4, og ekstrabillettene blir revet vekk her i Oslo. Hva tror dere er hemmeligheten som gjør at publikum favner dere gang på gang? God markedsføring. Ja, nei, men det er mer enn det, vet du. Utelukkende. Men jeg tenker at det kan jo hende at det er synlig at vi synes det er gøy å holde på da. For det er noe jeg setter pris på når jeg ser på folk, er at hvis man ser at de liker det de holder på med, så er det jo moro. Ja, så er det noe med at man sikkert merker at vi sliter så litt igjen ut hver gang vi skal lage en ny forestilling. Det er ikke sånn at for vi kunne jo liksom ha tenkt, ja, vi hiver ihop noe av det gamle greiene, og så lager vi en forestilling og sånt. Men vi prøver på en måte å utfordre oss selv litt igjen når vi skal lage noe nytt da. Og for da lytterne som sitter der ute og ikke vet hvordan disse gutta ser ut, hvem er hvem, så har altså Vegard på seg lue, og Bård ikke. Det er helt korrekt. Ja, så da vet vi det. Ja, rett og slett. Dere er altså stormsuksess, og en annen som gjør det ganske bra er Jarle Bernhoft. Vegard, hva skal vi få høre? Ja, vi skal høre en sang. Grunnen til at jeg tok med den sangen er bare for at jeg har hatt den på hjernen nå det siste. On the Brain. Ja, On the Brain. Er det denne Count and Talk? Nei, det er ikke noen av de vanlige. Jeg vet ikke om den blir spilt på radio og sånn, så jeg føler ikke så veldig mye med på det heller. Det er en veldig så koselig låt som heter Sunday, som passer veldig fint å gå rundt og synge på en søndag. Og det passer tydeligvis veldig godt inn i hjernen min også. Ja, det er bra. Det er koringen på slutten som jeg hengt meg opp i. Håper vi får tid til å spille hele praten da. Ja, følg med på det. Jarle Bernhoft, Sunday. Fin koring da. Ja, veldig fint. Veldig fint. En tur på en øde øy er kanskje noe som kunne friste etter sånn knallkjør som dere har hatt i lang tid. Absolutt. Ja? Ja, dere har jo akkurat hatt ferie også, har dere ikke det? Vi har akkurat hatt ferie. Du var ikke så langt unna en øde øy, var du det? Nei, jeg var på en ganske øde øy. Ja. Og det var bare helt amazing. Sydover da? Sydover. Ja. Sydøst. Ja, så deilig. Ja, det var helt topp. Da blir det verdt all jobbing og slit. Og når jobbingen og slit er ganske gøy også, så ender man på en såkalt pluss-pluss-situasjon. Vinn-vinn. Men der hvor du var syd og øst, var det et ønskemål som du kunne dratt til med din bror? Ja, men litt av poenget med en ferie er vel å reise uten sin bror da, akkurat i mitt tilfelle. Men ja da, det er klart jeg kunne gjort det. Ja. Hvis dere dro sammen, hva ville dere syslet med, tror dere? Hvis det var kun oss to? Jeg tror det musikk. Bygge modeller i sang. Bygget sånne contraptions oppi palmer og sånt. Ja, det snakker vi nå liksom skibberden, altså komme til en øde. Det er opp til din fantasi. Ja.
For da måtte man jo bygge et sted å bo og alt mulig sånt. Ja, vi hadde nok hatt travle dager. Jeg tror vi har hatt det veldig moro, og jeg tror også at hvis jeg var skipbruden og havnet på en øde øy, så tror jeg faktisk Vegard er en av de jeg ville ha havnet på en øde øy med. Det er hyggelig. Det er jo hyggelig, sånn sett. Vi vet jo at dere er mye sammen på scenen og sånt, men er dere mye sammen ellers, eller går dere skikkelig lei av og til? Nei, vi er ikke så mye sammen. Altså, nå er vi jo familie, så litt grann blir det jo selvfølgelig. Men det er ikke så veldig mye, nei. Nei, når vi kommer hjem, så møtes jo ikke vi egentlig. Men det er jo bare det er sånn glidende overgang, da, sant? Fordi at vi må jo jobbe innimellom og... Ja, men jobber dere så mye at dere føler at dere ikke får tid til familien, altså barna deres blant annet, eller går det greit? Eller perioder? Det er perioder. Men man kan jo, det spørs jo hvem man sammenligner med. Ja. Vi er bedre enn noen og verre enn andre, men det viktigste er at ungene har jo vokst opp med dette og vet akkurat hvordan det er, og synes at det er topp at vi plutselig kan være 2 måneder et sted uten at vi må jobbe, og så ser de oss ikke på 3 måneder. Det er jo, vi er jo ikke de første i verden som har turnus. Nei. Så de smiler når de legger seg om kvelden, så det er jo det viktigste. Det er godt. 3 måneder på, 2 måneder av. Og så er dere oppvokst både i Norge og Afrika? Nei, det var pappa som jobbet nede i 2 perioder i Afrika. Først i Mosambik, og så i Angola. Han driver med strøm. Han kan mye om strøm. Og jeg har aldri helt forstått hva han egentlig holder på med. Nei, men det er noe strømrelatert. Ja, strøm, og så lager han presentasjoner og sånt, så ja. PowerPoint. Så han kombinerer det med strøm og PowerPoint på en helt vanvittig flott måte. De beste i landet på den komboen der. Og det trengte de i Afrika. We need someone with very good abilities to make PowerPoint presentation. Yes, because we don't have food and basic commodities. This is what our continent need right now. PowerPoint. Takk for grundig innføring. Yes. Takk. Men da dere bodde der, var det der grunnlaget for Ylvis ble lagt? Altså kreativiteten, alt som har kommet frem siden? Jeg tror ikke det har noe sånne groundbreaking rolle, men det er klart at når man er et sånt sted, så ser man jo liksom ting fra andre vinkler og litt sånn folk har jo et veldig sånn avslappet forhold til det å bevege seg og drive med musikk og alt med sånt der nede. Jeg tror også at det at vi ble såpass isolerte som vi ble til tider der nede, for det var en borgerkrig der, og vi satt jo mye på rommet. Og sitat. og da blir man litt nerdete da. Og det å være nerd, det er jo en kjemperessurs på en måte. Det er jo et skjellsord i vår del av verden, men i resten av verden så er jo kunnskap noe man higer etter. Ja, ikke sant? Og det å bli sittende og programmere liksom musikk som en hobby i stedet for å spille fotball, det gjør jo at man blir god på det i stedet for å spille fotball. Bård, du har valgt neste låt, Tightrope. Ja, Vegard valgte en som han hadde på hjernen. Da måtte jeg velge en som jeg har hatt på hjernen i det siste. Og dette er en artist som jeg ikke vet så mye om, egentlig. Kommer fra Kansas, USA og driver med R&B. Og det lover godt. Hæ? Det lover godt. Ja, har ikke hørt veldig mye til henne. Annet enn denne sangen her som jeg virkelig har klistret fast i hodet mitt. Og den er jo såpass monoton at vi kan høre den. Ja, la oss. Det er helt fascinerende at hun synger egentlig bare en tone hele veien. Og det er fantastisk. Monet and left foot. Janelle Monáe, Tightrope. På scenen så spretter og hopper dere rundt i imponerende tempo, og nå også trapeskunst innlemmet, og det er ganske dristig det du begir deg på, Bård? Jo, det var jo var vel litt derfor vi kom på det. Husker vi satt og snakket om det, så bare hadde det ikke vært jækla vittig hvis vi klatret opp i noe sånn tauverk. Men det også var litt fordi at vi alltid har syntes det var litt sånn, det var sånn tissue som det heter da. Det er sånne silke som henger på taket. Jeg har sett det der på nettet. Ja, det er sånn man har sett på sirkus, og så alltid synes var sånn i grenseland mellom ganske dumt og fint. Det er jo ganske dumt. Det er ganske dumt. Men imponerende. Men imponerende. Ja. Og dumt, men imponerende. Ja, det er perfekt. Killer combo. Det har gått bra, det er ikke mange ganger jeg har falt ned. Men du kan jo gå veldig gærent hvis du faller ned, eller når du faller ned. Ja. Det er jo litt det er bare det. Ja. Det er bare det at man må skjerpe seg litt grann. Det som er digg for min del er at veldig ofte så når man lager en forestilling så har den en dramaturgi som gjør at det blir
mer og mer slitsomt utover I løpet av forestillingen. Men dette nummeret her, det ligger midt I forestillingen cirka, og det jo på en måte det fysisk for meg det mest krevende. Sånn at jeg på en måte over haugen litt midt I forestillingen, og det veldig deilig. Det gir meg en sånn følelse av å liksom kunne flyte mer på slutten. Hele forestillingen dabber litt av. Neste låt ut, Vegard, handler om dyrene ved en annen markant bergenser. Ja, det var en sang som jeg bare hørte på radioen for ikke så lenge siden, som jeg måtte bare shazame og finne ut hvem var. Det var altså Snakke med dyrene med Arne Bendiksen. Og jeg vet ikke hva jeg setter pris på med den sangen. Det bare fantastisk humør. Og så det litt sånn gøy å bare høre på. Dette jo popmusikk fra det glade et eller annet tall. Jeg vet ikke hvor tiden fra 50-, 60-, 70-tallet. Jeg vil tro rundt der. Ja. Og det liksom popmusikk, og det bare produsert. Det liksom, du ser for deg Egil Monne Iversen og masse blåser og stryker og alt mulig sånt. Det jo fett at det jo på en måte barneting tatt seriøst, og det gjør man jo mindre og mindre av. Ja. Før så var liksom Ta en potet var jo en hit. Ja, og det produsert med de beste musikerne og alt med sånt. Nå det litt mer sånn lage noe greier på PC-en og skru det sammen. La oss høre hvordan du gjorde det den gang. Ja. Arne Bendiksen snakke med dyrene. Dere levde dere inn I dette her. Det jo helt fantastisk. Snakke sild med en sjøløve. Men dyrene, vi skal være snille med dem. Ja. Og hverandre. Ja. Og når det gjelder humor, så greier dere kunststykket ikke å være tannløse, samtidig som dere aldri går over streken I å henge ut eller navngi noen. Det et bevisst valg? Ja, egentlig. Det var jo noe sånt. Ja. Det ble et bevisst valg, for vi har jo snakket mye om det og sånt, og det jo jeg vil jo påstå at jeg ser det som en nødløsning som regel når man gjør det. Altså, det jo veldig lett, altså fristende av og til, det jo ikke det. Det jo veldig lett måte å være morsom på andres bekostning. Alltid. Alltid. Men med en bismak. Med en liten bismak. Det kanskje litt sånn her snilt, men Jeg merker det bra da. At Jo, du går an å det slå fint, an sånn som dere gjør, og så være greier, rett og slett. jo, jeg tror det fint å være grei. Ja, det veldig greit. Det synes sikkert mamma og pappa også. Ja, og så jeg det liker å være grei. jo veldig deilig nå når man på en måte blitt trebarnsfar. At man ikke har et sånn velv av DVD-er som man må skjule for ungene fordi man rett og slett har bare mobbet og vært kjip. Så ja, jeg stolt av det, at vi har klart det. Så det grunn til. Vi kommet til siste låt, som du, Bård, har valgt, og vi innlemmer også Vegard, for du jo flyver. Vi skal nemlig på forretningsreise med Concorde, Flight of the Concords. Hei, Ylvis, og takk for nok et hyggelig møte. Selv takk.